I alle lokalsamfunn så tenker vi at skolen, det er liksom den naturlige møteplassen for alle som bor i et lokalmiljø. Vi ønsket mer aktivitet i vårt nærmiljø, og sendte da en søknad til Sparebankstiftelsen DNB. Da vi var så heldige å få penger, ga vi ungene mulighet til å skrive små ønskelapper. Og da var alle skjønt enige om at vi har jo ikke leker i skolegården vår. Så vi ønsker oss et parkouranlegg, vi ønsker oss skatebane, vi ønsker oss en fontene med flytende sjokolade. Vi må spark litt mer frem. Sånn ja, der, bra. Og slipp opp. Litt krampe. Før, for eksempel, så var det jo ingenting her. Men nå kan vi liksom bare gjøre masse leker, og det er kjempegøy. Ja, jeg har lyst til å lære backflip. Jeg synes bare parkour er gøy. Hoppe og sprette og sånne ting da. Ut, frem og tilbake. Barn lærer å bruke kroppen sin igjen. For at nå til dags så er det lite naturlig aktivitet. Parkour er veldig naturlig, sånn du kommer deg og finner en hindring, kommer deg over den og kommer deg videre. Å søke midler fra Sparebankstiftelsen DNB er jo ganske enkelt. En liten kveldsøkt gir utrolig mye utbytte til et helt lokalsamfunn. Det har vært mange morsomme, hyggelige dugnader hvor vi blir kjent med lokalbefolkningen på tvers. De vil så gjerne bidra fordi de ser hvilken nytte og hvilken verdi dette har for barna deres. Dette brukes av barna i skoletida hver eneste dag. Det brukes i organiserte fritidsaktiviteter som vi har her med profesjonelle instruktører. Det brukes av barn i fritida på kveldene. Hver gang jeg kjører forbi her så er det noen som bruker området. Så det gleder sjela langt inni meg å se det.